Sali. Der. Hater du noen må nys, men altså, får du til å nys? Hei sammen, mitt navn Mikael, og jepp, velkommen tilbake til en helt ny video. I dag så det faktisk en vlogg igjen, og jo, sist gang så var det en blindfolded drawing challenge med Mathias. Hvis du ikke har sett den, så er link i beskrivelsen, så sjekk ut den. Det var utrolig artig å gjøre den, og ja, så jeg håper han gjør noe senere. Legg en kommentar om du vil at vi skal gjøre noe senere, så setter jeg utrolig stor pris på. Men i dag så er faktisk, det er en litt sånn kjedelig video egentlig, kan man kalle det. Fordi det er litt sånn bare snakking, helt vanlig snakking om hva som kommer til å skje nå. For de fleste i hvert fall så er det skolestart nå. Jeg begynte på onsdagen nå, som var, og så hadde vi sånn åpningsseremoni, og så har vi fotografering på fredag, torsdag, og så fredag vet jeg ikke ennå, fordi dagen er faktisk onsdag, så. Men jeg fikk lyst til å filme en video. For å si litt hvordan kanalen min kommer til å bli litt fremover nå, på grunn av skole og sånn. For dem som ikke vet det, så har jeg søkt meg inn på HIST, på forkurs til ingeniørutdanning, og der jeg tar, liksom, jeg mangler noen fag til å ta ingeniørutdanning, så da må jeg ha. Jeg mangler litt matte og litt, jeg mangler matte og fysikk. Resten, så norsk og teknologi og samfunn, det har jeg. Jeg har fritak fra det i hvert fall. På grunn av at jeg har generell studiekompetanse. Da skal jeg ta det, de to fagene, over et år på, og så er det 3 dager i uka. Jeg skal på skole. Jeg må vel jobbe litt utenom det selv også, fordi det, jeg tror ikke det er bare. Så, men uansett, så kommer jeg til å, som jeg alltid har gjort, så kommer jeg til å legge ut videoer når jeg har tid. Jeg skal prøve å sette av tid, altså sette av nok tid til å få ut 3 videoer i uka. Jeg skal prøve. Men hvis du ikke følger meg på Facebooken, så er link i beskrivelsen, så får du med om det kommer video. Nei, om det ikke kommer video. I tillegg så blir det akkurat det samme publisert på Twitteren min, så det er enten eller Twitter eller Facebook, men hvis du vil, gjerne begge dele. Men det som er nå, at hvis ikke folk vet det, så er tirsdag, torsdag, lørdag. Jeg har sånn videodager. Hvis jeg har for tid, så har jeg lyst til å få inn enda flere dager. Det avhenger litt hvor skolen går og sånn. Så jeg har lyst til å prøve å få inn flere dager. Hvis det ikke går, så går ikke. Men det, jeg må skjele litt skole og sånn der. Så ja. Men som regel så er det tirsdag, torsdag og lørdag som er videodagen min. Så da er det tirsdag og torsdag, så er det som regel Minecraft. Torsdager er noen gang andre spill, for eksempel Eeveebot, Limbo, og sånne der. FIFA kanskje kommer, COD kommer tilbake mer og mer, håper jeg. Når Black Ops 3 kommer ut, så kommer det til å bli på torsdager. På grunn av at jeg har lyst til å ha tirsdag som Minecraft, og så har jeg torsdag som Minecraft, pluss andre spill. Eller andre spill, da blir det. Og så lørdag som vlogg, da. Eller commentary. Som commentary, sånn, avhenger helt hvordan Black Ops 3 utspiller seg. Er det et spill som er vanskelig å få commentaries på? Eller, nei faen, det er ikke. Er det et spill det er vanskelig å ordne gameplays på, så får vi se på commentariesen. Jeg har lyst til å få til mer commentaries. Det var eneste jeg skulle si var at jeg håper for all del at jeg klarer å holde tirsdag, torsdag og lørdag. Men du får en utrolig bra skole. En bra skoleår. Men det var det. Jeg sier utrolig lykke til på dem, hva noe enn du skal gjøre, om du skal ha skole, friår, eller jobb, eller hva noe enn det. Lykke til, så snakkes vi i neste video. Dette var Mikkel sa. Ha det bra!